på fiskedagen, nei. Nei, det er et par andre som har lovd folk her lenge, eller? Det kommer lørdagen i første. Da strammer bremsen litt, da. Oi, strammer bremsen litt grann. Å, fy faen! Du får den ut av hovedstrømmen. Ja, det er lettere å sette. Oi, oi, oi. Ja, det er nesten på andre siden. Ja. Det blir sånn. Nei, men du har god utstyr, det er i orden, så bare... Nå tar meg i hovedstrømmen på, helt på andre siden. Det er ikke nytt å gå ned, tror jeg. Det må bare pumpe den. Å, herregud, det er rått. Vi gjorde det alltid skamme. Stigende elv, mørkt. Egentlig bare glemme det. Ja, det kjører han hardt. Det har kjørt den nå i over 20 minutter. Jeg filmet i 17 minutter. Så jeg har kjørt den i 25 minutter. Oi, der var den oppe. Nå begynner den å bli sliten. Det er et godt tegn. Det er et godt tegn. Hørte jeg ropp, eller? Hva? Hørte jeg ropp, eller? Nei. Flytter av ropp, for du svarte ikke på våken. Jo, jeg svarte. Jeg prøvde å svare. Ja. Man har bestemt seg for å kjempe til siste. Den er så stor og fin. Ja, den er fin den her, altså. Ikke tenk så mye på det akkurat nå. Hørte jeg ropp, eller? Hva? Hørte jeg ropp, eller? Nei. Flytter av ropp, for du svarte ikke på våken. Jo, jeg svarte. Jeg prøvde å svare. Det er mulig. Vanvittig sterk. Nei, den her er stor. Den her er stor, den skal vi ha. Oi! Hvem er som blir sliten først? Men sliten. Pumpen er ute enda.
Men han kan jo ikke tåle sånn mange runder. Mange. Jeg har filmet 53 minutter. Da har jeg filmet en time, har jeg. Nå er han sliten, nå er han oppe og slår. Nå er det ikke så lenge igjen. Oi! Ja, tror jeg. Skal vi gå nedenfor? Jeg må gå litt nedenfor. Jeg har aldri trodd. Nei, det sykeste jeg har den på. I hvert fall en fordel er at det blir lysere og lettere hoved, i hvert fall. Det likte den ikke. Nei! Hæ? Nei! Helvete! Så her da, fikk på deg buksa før jeg kom inn. Her er arsenalet. Den er heftig stenger, altså. Har du troa det? Jeg har litt troa når jeg steina den. Ja. Det kommer en fisk ut der jeg solgte litt. Eivind.
Går det bra her, da? Ja, det bra. Good luck, da. Ja, mor til mi. Ja, der har vi ikke sett noe. Skål da, gutter! Ja, skål. Skål. Sånn. Kos litt ned. Men det. Var han på brandbremsa? Han stod over en time. Ja, 1 time og 20. Hæ? Yes! Yes! Walk the dog? Ja. Han kloppe? Han kloppe? Han tar, han tar. Sitt da, hva er det hårdyne? Jeg får sikre, ta hodet først. Sitt da, han tar, han tar. Ja, ja. Har du ikke vært lei nå? Nei, du er ikke enig. Nei. Over da! Han sitter ikke bra! Jo. Ja.
Ah, yes! Yes! Ja, den ser ikke godt, for den røg nu. Tillykke, for satan. Kroken ute. Mot meg nå. Jævla bra. High five, da. Yes! Hvordan går det? Det er dårlig fiske. Ja, det er ikke så verst, da. Det er bare Eivind som får fiske i dag. Ja, kanskje. Hvordan går det? Ja? Det er veldig bra. Er du å filme? Nei. Det er bare en liten sånn stemningsrapport. Men trenger du noen tips? Ja, nå er alle tips veldig gode. Sier du 45 grader og to stanglengder her også? Her er det to stanglengder og 60 grader. Og hotspotten er den gryta her. Ok, den er grå. Og så ned i vika, 90 grader, to stanglengder, to skritt ned, og mend. Ok. Jeg har lyst til å si noe, Sonny. I'm filming. Hard day at the river. Hardship. Alistair! I'm filming you. Say something funny. Say something funny. Er det bra? Det er bra? Ja. Ja? Yes. Hvad her det med? Jeg tror du skal tage for en træer. Ja. Okay. Den her stor, altså. Det den store som har vært oppe nå 5 ganger. Satan! Nei! Så må bare få det akkurat der. Ja. Han stor, altså. Nei.
Fy faen, er sterk. Det er bra bitt av stang. Skjønner du at jeg ikke turte å kaste den her på med återstang, eller? Åh, fy faen. Jeg har nesten på fullt. Nei! Sjekk de bølgene han lager, da. Ja, trykk ikke, men nervøs. Du kan ta med hoven, da. Fort deg. Ikke noe fort, heller ikke noe drastisk, skal jeg si. Gå ned. Ah! Yes! Fy faen, er pen. Hæ? Fy faen, er stor. Yes! Åh, fy faen. High five.